Det er fullt kaos på jernbanestasjonen i Lviv. Inne står folk som sild i tønne. De kommer fra hele Ukraina. De skal vestover, og det er en desperat kamp for å komme seg med neste tog til Polen. Snart kommer toget. Over 200 000 mennesker har flyktet til Polen siden krigen begynte. І коли ми вже залишали Київ, я вже по новинах читала, що навіть стріляють по цивільних. Ми їхали на поїзді і замість звичних 5 годин ми їхали 18 годин сидячи. Det er ikke lett å være barn i dag. Ei togdør knuser. Køen roer seg, og toget kan gå.